Kristin Leipold, og jeg skal være programleder. Jeg så heldig at jeg har fått lov til å være programleder på Sjokoladekappleik i Bø i dag. Og Sjokoladekappleik, det har du vært i Bø siden slutten av 90-tallet cirka. Så her øves de gangene. Det stemmes feler, og det kveas og danses. Og det nesten 50 nummer. Og masse unger som springer rundt her, som du ser. Så de skal både spille fele, de skal danse, og de skal kvee her i dag. Og som premie så begynner jeg som planen. Du må gjerne bli med inn i salen her, så skal vi se hva som skjer. Ja. Da sier vi vær så god til kverene fra Tinn, og lykke til. Jeg heter Ingeborg, og jeg skal synge Hør min venn og fjellbrisa. Hør min venn, min evige skap blomma. Ja, du lykkelig kjære måne, som får så høyt over jord far. I dag så står jeg på vegne av Bø Kulturnettverk sin musikkpriskomité. Det en pris som ikke har blitt delt ut på flere år, men det skal vi gjøre i dag. Målet med denne prisen er å stimulere til økt aktivitet, kvalitet, mangfold og rekruttering i musikker i Bø. Prisen blir gitt til en person som fyller minst ett av følgende kriterier. Ved at vedkommende har vært en framifrå utøver, alene eller i samspill med andre, og var igangsetter på barn og unges musikkinteresse, har representert Bø på en verdig måte i inn- eller utland, har utmerket seg på andre måter i arbeidet for musikkliv i Bø. Så i år så vil vi dele ut prisen til Johanne Sundsvallen. Thank you.